Vi begynner med beste bil. Og det, den premien, det går til objekt nummer 39. Det er en VW Samba buss. Eier Svein O. Grønvold. Og vi klapper for den. Kjøpte den jo for 20 år siden som et dårlig objekt. Ja. Nede i Sandefjord. Og da hadde jeg noe kunnskap om å sveise og ordne noe selv, så ble den stående til 96. Da fikk jeg satt den bort til Minnesund Autoservice. Så de sveiset opp karosseri totalt og lakkerte den også da. Så da kostet jo han forholdsvis mye penger da. Men i året etterpå så har den hatt så prisøkning da, så nå står jo det seg fint, og jeg angrer ikke på at jeg kostet på den jobben da, for det ble gjort bra jobben. Så registrerte jeg den i 2001, så etter det har jeg kjørt 11 000 kilometer, så han har gått under 100 mil i året da, så han har ikke blitt brukt så veldig mye da. Sist helg så var jeg nede i Tyskland min da, på treff der. Ja. Kjempestort treff med over 800 biler og 40 000 mennesker fra 40 nasjoner. Ble det noe premie på den da, eller? Ja, vi fikk faktisk premie der også, ja. Ja. Til tross for at han har vel aldri druknet så mye i mengden, synes jeg, som der, da. Nei, riktig. For der var det jo også veldig mange og fine biler. Ja. Så det var jo veldig morsomt, det.